Jeg er jo som regel ute og koser meg ofte sammen med bilentusiaster, og jeg har fått med meg, jeg vil kalle den en bilentusiast, jeg selveste Thomas Fingern Gullestad. Ja, tusen takk for det. Thomas Gullestad selveste Fingern i programmet Dansken og Fingern. Gullestad har vært DJ i rapgruppen Klovner i kamp, og har også vært med på å starte bandet Yoga Fire. Han har vært skuespiller i filmen Tomme Tønner 2, og i fjor ledet Gullestad TV-programmet Min mann kan. Akkurat nå så har jeg en 1987 Geländewagen med trekk på alle fire hjula. Morsomt. Er det kult å si? Ja, det er tøft. Ja, det er ok. På 18-årsdagen min så fikk jeg en Golf 1,6 GL som sto i garasjen med rød sløyfe på. Oi. Den ble kalt for flyktbilen. Jaha. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg har ikke flyktet fra noen, tror jeg. Så det var min første bil, og så har jeg hatt en 71 Mustang Cabriolet, kremhvit med hvitt skinninteriør. Og brukte 2,5 liter på mila og ordentlig greier, penisforlenger. Jo, men det skal du ikke kjimse av. Nei, nei. Altså, bil er det beste stedet i verden å være. Du kan banne og spytte og grise og hyle, og det er ingen som plukker på det. Så det er helt topp. Jeg liker veldig godt bil. Kjører du mye bil, eller? Jeg kjører ikke så mye bil. Nei? Nei, jeg har regnet for forsikringsselskapet at jeg kjører 8000 i året. Oi! Under 8000 i året, det er veldig lite. Så da er jeg kanskje ikke en entusiast. Jo, for det handler ikke om hvor mye du kjører, det handler om hvordan du kjører når du gjør det. Hvor fort man kjører i 8000. Eller hvor mye du smiler i det du kjører i 8000, tenker jeg da. Men det er en grunn til at vi er her på Vålebanen i dag, for at jeg liker at folk skal kose seg og ha det gøy. Ja. Og jeg tenkte at dette her er jo det perfekte stedet å ha det gøy på, med kjøretøy og bil på Vålebanen. Ja. Så jeg har ordnet kanskje det som er selveste rollebil, rock'n'rollbil og racebil på mange måter i Norge. Ja. Volvo 240! Men det har jeg faktisk ønsket meg. Har du det? Ja, for det er en klassiker. Det er absolutt det. Ja, ja, ja. Så jeg tenkte det at her har vi en perfekt isbane. Ja. Vi har Volvo 240, og vi har en idealtid som finnes her. Idealtid? Ja, det skal være en idealtid her. Jeg hørte det at du skulle prøve å komme oss rundt banen her på rundt sånn 1,45, så nær der som mulig. Jeg føler at det gjør ikke noe om man klarer det på 30 sekunder, eller? Nei. Såpass, ja. Nei, jeg vet ikke. Ja, men det er jeg spent på. Ja, hvis alt er lov. Så... Jeg hører at du begynner å kjøre. Du mener det? Ja, selvfølgelig gjør det. Ok. Faen, nå skal jeg lære et annet. Skal jeg kjøre her, Elias? Jeg synes den heller litt den veien. Han heller litt ned mot her. Er det dårlig gjort? Skal du telle ned? Ja, jeg gjør det. Han tar tida, ja. Klar, ferdig, kjør! Oi! Hæ? Hva skjedde da? Jeg vet ikke. Du må rygge deg ut igjen. Hæ? Hva faen da? Nei! Den er omvendt! Fy faen! Hæ? Fy faen, jeg skal aldri kjøpe meg en sånn bil. Det er links, rett og slett. Det er jævla ekkelt! Ja, det svinger den som går til høyre. Fy faen, dette er sjukt! Dette bare drar på meg særlig litt, jeg kjenner. Ja, vi gjør det. På svingen går her, da. Ja, nå husker jeg ikke hvilken vei jeg må svinge. Og så rundt, da. Sånn, ja. Du, svinger jo. Der tuller det seg med rattet. Det er mulig at det var feil vei. Du fulgte på. Er det i mål? Ja, vi sier nei i mål. Men jeg er veldig spent på hvordan du klarer å... Ja, jeg vet ikke selv det. Jeg gruer meg igjen. Jeg kjenner presset for at du kjørte så utrolig bra. Ja, så bra var det ikke, hvis du ser de kjærene der. Det må jeg lov. Skal vi høre på tida, eller? Hva det må vi gjøre. Hva blir tida? 1,47. Tuller du 1,47? Wow! Det er veldig bra. Men det er noe gærent med bilen. Er det? Nei, kanskje ikke. Kanskje det er meg. Men du har kjørt det før? Nei. Nei, jeg ser det. Ja, var ikke de litt trange nå? Det var... Kom igjen! Du har kjørt masse bil! Ja, men det hjelper jo ikke det, ser du. Nå tror jeg du har med deg noen 10-20 kjæringer for deg. Ja, ja. Og hva gjør du nå når du skal svinge til høyre? Det svinger venstre. Ja, det svinger venstre til venstre. Feil. Og det ble feil. Oh! Det er flaksen av bakhjulstekt, for da kommer du deg utenfra. Ja, gjør jeg det. Skal jeg dytte litt? Jeg lurer på om du er i nærheten av idealtidene.
Nei! Du må synge venstre, ja. Ja, nå, den syngen her klarer du. Nå har du lært, ikke sant? Ja, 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 ja. Så bare gi på. Hvordan var det? Hva fikk jeg? Hva ble det? Var du fortere enn meg? 1,26. Fy faen, så bra. Du kjører en alene, så du har en litt lettere bil. Jeg kan godt det, hvis du ikke vil sitte på. Klar! Ferdig! Gå! Kom igjen nå. Jeg må slå tida til Asgeir. Ha en sånn kontroll! Yes, ass! Slå Asgeir. Slå Asgeir. Åh, der var jeg langt ute! Åh, nå er det så jævlig bra her! Og så bare kutte svingen her. Det er ikke lov i virkelig liv. Husk det! Åh, fy faen, jeg var ute, Sky! Se nå, koseren seg! Sånn skal det være! Hvordan var tida? Du slo meg med 6 sekunder! Yes! 1,23. Perfekt. Jeg ga opp det idealtid-greiene. Jeg bare følte at nå må jeg slå deg. Jo, men det er jo det som er gøy. Bloss idealtid. Hvem var det som fant opp idealtid-greiene? Det er jo helt... Det var en som ikke klarte å kjøre fort, eller? Det måtte jo ha vært det. Faen, dette er gøy! Vi er fortsatt på banen, og nå skal vi kjøre noe litt spesielt på vinterføre. Volvo, det fikk du til. Ja, det gjorde jeg kanskje. Ikke helt med en gang, det tok litt rann tid. Nei, litt dårlig så vidt ut, kjenner jeg, men jeg måtte bare overraske deg litt i starten her. Ja, det var veldig rart. Det var det? Ja, jeg trodde plutselig at jeg hadde fått litt slag, eller drypp på hjernen, fordi plutselig så snørte alt seg. Det verste er at man fikk ordentlig fot etter hvert år, vet du, for å mestre det mer og mer og mer. Ja, ja. Du kjørte veldig... fort ut, da. Ja, men det gjorde du også, da. Men vi kan jo ikke bare gjøre det, vi må gjøre mer morsomt også. Vi har fått på oss varme klær, ja. Og vi skal ut og kjøre go-kart. Det skal man selvfølgelig gjøre nå, i minus 15 grader. Klart det går, hvis du har ordentlig pigg på hjula. Ja, her er det pigger. Skikkelig pigger. Oi, oi, oi. Ja, disse er ganske lange og spisse og fine. Hvis man har noe i tennene, så kan man bare legge dem på der, så får rense det ut. Jeg aner ikke hvordan det er, jeg har ikke prøvd det selv heller, men det er noe å kjøre da. Hvis de sier at det skal gå, så går det. Ja, er det farlig, eller? Nei, det er jo ikke det, det er opp til oss det. Ja, det er, ja, ikke sant. Åh, jeg sitter ikke nede i setet, men det får gå. Jeg kommer ikke inn i med hoftene. Saklig! Jeg husker at jeg hadde gult blod. Det er smalt i... Altså, fingrene er ganske kalde. Ja, men det er jeg kjent også. Smerten blir jo multiplisert med graden av kosienten og hypotenuskatetet, som er mye... Så det blir kjempevondt. Han andre! Stand! Stopp! Det er verre med den stakkaren der som fikk den i fingrene. Ja, det er smalt ganske bra. Jeg liksom... Du har jo tørt mest, da. Ja, jeg har kanskje det. Vi la vel sånn 10 ball i sekunder hver når du kom opp på siste. Ja. Men han hadde så stort fint lår, så jeg tenkte at det får vi ta ganske tidlig, tenkte jeg. Ja, da bare. Han har større, det er større, større masse. Større blink. Ja, så det er mindre imponerende å treffe meg, egentlig. Rett og slett. Men du, takk for... godt snyteri. Takk for godt snyteri. Ja, men det er kult. Men du, nå har vi fått sendt tida gårde. Det her var gøy. Nå har vi fått mart litt, da. Ja, det var fett. Gøy. Nå skjønte jeg det, helt på slutten. Jeg så da at du begynte å få ordentlig svingene, synes du? Ja. Men det er jo mer bensin på dem, da. Ja, det er det. Vi kan jo smake litt til på, da. Sola oppå henne, da. Ja, ja. Vi kjører til sola går ned, vi. Ja, gjør det. Vi har det fett, så gjør det noe annet.